Vi skal til Westford, USA, hvor en basketballturnering for ungdom plutselig tar en sjokkerende vending. Ja, for midt under kampen oppstår det full panikk, og spillere, trenere og foreldre løper for livet. Årsaken til panikken skal ha vært en krangel mellom to foreldre, som endte med at den ene plutselig tar opp en pistol og sikter på den andre mannen. Det var et av de skumleste øyeblikkene i mitt liv, og ikke vite hvor søen min ble av folk som skrek og løp, fortalte en av foreldrene til NBC i Boston. Mannen skal ikke ha avfyrt noen skudd, men stakk fra stedet og ble senere tatt av politiet. Westford sin politisjef Mark Chambers takket vitnene som kom fram, noe som førte til en rask arrestasjon. Vi er ekstremt heldige at det ikke var noen alvorlige skader som følge av denne hendelsen, forklarte han til NBC Boston. Politiet har nå tatt ut flere våpensiktelser mot mannen.